Hellis Blue her. Velkommen til min kanal. Jeg driver med vlogginger, challenger. Jeg har veldig mye fokus på mental helse. Og det blir veldig mye reisevlogger fremover. Jeg håper virkelig at du koser meg med deg masse. Subscribe, abonner, lik. Og bare følg med videre. Så snakkes vi senere. Peace. Out. But I know exactly where I'm going, getting closer and closer.